til Aronsløkka skolebibliotek Boktusj. Jeg heter Bente, og i dag tenkte jeg at jeg skulle lese Kasso Tycho og de forbudte solsystemene for dere. Jeg lovte dere det i en tidligere Boktusj, så her kommer det. Men aller først litt om forfatteren Christopher Pale. Han er født i 1982, er manusforfatter, regissør og skribent. En gang så han alle de fire innerste månene til Jupiter gjennom en stjernekikkert. Når han ikke er opptatt med å se etter romskip på nattehimmelen, skriver han tv-serier, for eksempel Jul i Blodfjell, eller han anmelder tv-programmer for Dagbladet. De forbudte solsystemene er hans første bok i fantasy-serien om Kasso Tycho, og på Aronsløkka skolebibliotek har vi de tre bøkene som er kommet ut i den serien. I den første boka møter vi tvillingene Kass og Tycho. Foreldrene døde i en bilulykke da de bare var babyer, og det var farmoren deres som først tok hånd om dem. Men hun ble dement og kom dessverre på sykehjem, så Kass og Tycho måtte flytte til fosterforeldre. Det er ikke bare enkelt å være tvillinger, ha tofargede øyne og stadig bli plaget av store tiendeklassinger. Og det hjelper heller ikke at Kass ikke har et så veldig godt forhold til læreren sin. Der hagler det nemlig anmerkningene. Men Dr. Steingold derimot er en lærer som både Kass og Tycho har et godt forhold til. En dag de er på vei for å besøke farmor på sykehjemmet, møter de store guttene i 10. klasse igjen. De tar klinkekule som Tycho har tenkt å gi til farmor. Og tumultene ender med at Kass og Tycho må løpe alt de orker for å slippe unna. De løper inn i skogen helt frem til en stor kløft der stien slutter. Og Tycho balanserer på en stor trestamme som ligger over kløfta, og Kass kommer etter. Og Kass er søsteren hans da. Nå er vi kommet til kapittel 2, som heter Klinkekulen, og her passer det å begynne å lese. Tycho måtte gjøre noe, han visste bare ikke hva. Trestammen under ham ble tynnere for hver gang han så på den. Bak ham var 10.-klassingene, og en stadig mer desperat Kass. «Kom igjen!» hørte han henne rope. Han visste at for hvert sekund han brukte, ville de være litt nærmere å få tak i søsteren. Men kom igjen med hva? Det var for sent å snu, men å fortsette var også livsfarlig. Det var umulig å si hvor han burde sette foten. Ikke bare var trestammen tynn, som en flaggstang, den glinset også sleipt av regnet fra i natt. Sølvann i kløften rant ned mot hullet under pyramidefjellet. Tycho turde ikke engang å tenke på hva som ville skje hvis han trådde feil. Som om de skjelvende bena hans ikke gjorde det vanskelig nok å holde balansen, begynte stammen å dirre faretruende. Det var Kass som balanserte ut mot ham. Hun unnslapp akkurat 10.-klassingene som braste ut av buskene. Han burde visst at hun kom til å gjøre noe så hodeløst. «Nei, Kass! Den tåler ikke begge!» Kass stoppet. Trestammen stønnet under dem. Fra kanten av kløften hørte Tycho latter. «Kos dere der ute!» sa 10.-klassingene med det brede fjeset og stundet seg for å gå. «Kom, vi stikker!» «Neste gang tar vi dere!» sa en annen med sveis som et pinnsvin. Tycho så søsteren fjes mørke. «Få igjen kulen! Den er vår!» Lederen holdt klinkekulen opp i været. «Den her? Greit for meg!» Han hev den bakover uten å snu seg. Kastet var alt for langt. Tycho prøvde å følge kulen med blikket uten å miste balansen, da han så Kass gripe etter den i refleks. «Kass, ikke!» Det var for sent. Kass ramlet mot Tycho i det trestammen brakk i to, og sendte dem begge ned i kløften. Gjørmen tok av for det verste fallet, men den glatte rutsjebanen førte dem i full fart ned mot hullet. Det gapte sultent, klar til å svelge dem hele. Det siste Tycho så, var de måpende fjesene til 10.-klassingene. Så ble alt mørkt. De suste ned over gjørmesklin, raskere og raskere. Det kunne kanskje vært gøy, hadde det ikke vært for at det var mest skremmende han noensinne hadde opplevd. Det var ingenting å holde i for å bremse. Alt han fikk tak i var hånden til Kass. Det sakte ikke farten, men det minste var han ikke alene. Endelig begynte rutsjebanen å flate ut. Snart var farten så lav at Tycho kunne reise seg opp. Men før han rakk det, delget hodet hans inn i noe med et hardt klunk, som om han traff metall. Det spilte ingen rolle om øynene var åpne eller ikke, det var fanget i bekkmørket. «Går det bra?» hørte han Kasper. «Jeg tror det», svarte Tycho og gned seg i hodet.
Hvordan skal vi komme oss opp? Sa stemmen til Cass. Jeg gidder ikke bare vente på at noen redder oss. Hvis hun var redd, skjulte hun det godt. Det slo ham som en knyttneve i magen hvor håpløs situasjonen deres var. Ingen vet at vi er her, hvisket han. Han famlet forsiktig rundt i bekmørket, og til slutt fant hånden hans en kald, fuktig vegg. Hulen de var i virket ikke så stor. Tyko var usikker på om de var gode eller dårlige nyheter. Nå kan de angre på at vi ikke fikk mobiltelefon, sa Cass. Hun hørtes nesten fornøyd ut. Han visste ikke hvor langt de hadde sklidd, men magefølelsen sa de måtte være under selve fjellet nå. Og én ting var sikkert. Det var ikke sjans til å komme seg opp den veien de kom fra. Tyko kjente på en bunnløs fortvilelse, og skulle mer enn noe annet ønske han bare kunne skru tiden tilbake til før de falt ned i hullet. Før de tok denne veien til skolen. Før han tok med klinkekulen. Før de måtte flytte til fosterforeldrene. Og før farmor ble syk. Det er min skyld, sukket han. Hadde jeg bare turt å gå videre? Nei, det er min skyld, protesterte Cass. Hadde ikke jeg gått ut på trestammen, ville den ikke brukket. Tyko slet med å puste gjennom den tette nesen her nede. Alt på grunn av den dumme klinkegullen. Hva er det der for noe? Spurte Cass. Tyko kjente søsteren stryke forbi ham. Nei, han så henne. Han fikk det ikke til å stemme, det var jo ikke noe lys her nede. Men nå ante han klart og tydelig omrisset av søsteren mot et svagt, gulaktig skjær i rommet. Hun bøyde seg ned for å plukke opp noe som glimtet på bakken. Det var klinkegullen. Plutselig forsvant veggen foran Cass med et svosj, og de datt begge bakover i gjørmen. Klinkekulen trillet inn i et nytt hullrom som lyste opp i samme glødende gulfarge som veggen. Tyko, hvorfor er det en dør under fjellet? Hikstet Cass. Han var lettet over at hun så det samme som han. Det betydde i det minste at han ikke var blitt gal. Dette var ikke en åpning til en hule, det var en dør. Og hvorfor har noen gravd seg ned hit i løpet av natten? Var alt han klarte å svare. Han hørte søsteren trekke pusten og samle seg. Vi får se om noen er hjemme så vi kan spørre dem da, sa hun og gikk inn. Cass snudde seg da hun så ham nøle. Det var blitt så lyst at Tyko kunne se smilet hennes nå. Se, det går helt fint. Tyko sukket og fulgte etter. Det virket nesten som om veggen i det nye hullrommet pustet i takt med lyset. Eller kanskje det bare var den dundrende hjertet hans. Han førte hånden forsiktig mot den myke veggen, og lyset danset rundt fingertuppene. Svisht, sa det bak dem. Tyko røsket hånden tilbake, men det var allerede for sent. Døren var borte. Selv ikke kanten av den syntes lenger. Mer rakk ikke Cass å si. Rommet brummet øredøvende, og en flat sirkel av rødt, blendende lys beveget seg ut av veggen. Tyko og søsteren rygget bakover idet den bølgende overflaten nærmet seg, men det var ingen steder å gå. Han presset seg inn mot veggen. Han knep øynene sammen og forberedte seg på det verste, i det lyset traff nestippen hans. Men ingenting grusomt skjedde. I stedet kjente Tyko en behagelig kribling i hele kroppen da lyset gikk gjennom ham. Han åpnet øynene og så til sin store lettelse at han var like hel. Det var Cass også. Går det bra? Spurte han. Hun nikket. Jeg tror det. Og du? Han kjente etter. Jeg føler meg i toppform faktisk. Hva var det der for noe? Tyko ristet på hodet. Det skadet oss ikke i hvert fall. Men jeg føler meg annerledes. Jeg klarer bare ikke helt å sette fingeren på det. Han tok hånden til ansiktet som han pleide å gjøre når han skulle tenke ekstra hardt. Den teite nesa di, ropte Cass. Hva? Skrek Tyko skrekkslagen og kjente etter nesa si. Den var der fortsatt. Den er ikke tett lenger. Du høres ikke ut som en idiot når du snakker. Ikke mer enn du pleier i hvert fall. Cass hadde rett. Nesen hans var helt snørfri. Svisht, sa det igjen. Og en ny langflatt dør åpnet seg på motsatt side av grotten. Nei, rommet. Åpningen bak dem var fortsatt borte, så valget om å gå videre var enkelt. Samme hvor skremmende det også var. Tyko plukket opp klinkekulen og gikk inn i det nye rommet. Det var som å stå inn i verdens største globus. Magefølelsen sa at de burde snu og få åpnet døren igjen, men Cass var allerede på vei inn. Gulvet lyste opp under henne. Hun hadde tydeligvis glemt hvor ille ute de var, for hun lo begeistret og spratt frem og tilbake for å se om lyset klarte å følge henne, før hun løp av gårde innover i rommet. Av og til lurte han på hva som foregikk i hodet til søster. Men nysgjerrigheten hans vant over frykten. Dette var virkelig et merkverdig sted.
Gulvet var ikke svart, som han først trodde, men fullt av knudrete mønstre, blå leire og brun jord under et tynt glass. En meitemark forsvant inn i et hull og kom ut av et annet. Han innså at han så ned i bakken under skogen. «Hei, Cass, se her! Vi inne i en gigantisk glasskule!» «Og utenfor, det må være bakken under pyramidefjell...» Han speilet i retningen søsteren hadde løpt. Hun var borte. «Cass!» Han så henne ikke noe sted. Og som om ikke det var nok til å gi ham gåsehud, oppdaget han noe som fikk magen til å slå en dobbeltknute. Noe svevde midt i rommet. Tre brede ringer så ut til å henge fra taket over ham, og delte hele det enorme rommet i to. På den midterste ringen hang noe som lignet en gul bylt. Tycho skvatt med et brøl, da noe plutselig dyttet ham over enden bakfra. Cass sto over ham og lo andpustent. «Ha, du skulle sett fjeset ditt nå!» Da hun la merke til at det ikke var henne Tycho stirret på, sluttet hun å le. Hun kikket seg over skulderen. «Hva er det der for noe? En gul søppelsekk?» Hun kunne nesten nå den ytterste ringen hvis hun strakte seg så langt hun var. «Du må finne en vei opp dit, professor!» Han kunne ikke tro at hun kunne foreslå noe sånt nå. «Hæ? Har du glemt at vi er fanget under et fjell? Vi skal ikke finne en vei ut i stedet da?» Hun ignorerte ham og så rundt seg. «Hvis det bare var en stige eller noe her, jeg så ikke noe da jeg løp rundt.» Tycho begynte å gjenvinne kontrollen over hjernen sin. Det hadde tydeligvis rablet for søsteren, for det hun sa ga ikke mening. «Rundt hva da?» «Rundt her, dette rommet, kulen.» «Men du løper rett frem. Svingte du?» «Nei.» «Hvordan endte du opp bak meg da?» Cass himlet med øynene. «Jeg løp rundt, sier jeg jo. Tenk at du av alle skulle ha så tungt for deg.» «Men det går jo ikke an. Du kan ikke løpe rett frem og ende opp bak meg. Ikke hvis du ikke...» Han så opp i taket. «Løp opp ned i taket.» Søsteren bare stirret tomt på ham. «Jeg tror vi sier at det er hjernen din som er opp ned, ja.» Plutselig demret det for Tycho. Et øyeblikk var alle tanker om å finne en vei ut glemt. Hvis teorien hans stemte, var den alt for utrolig til ikke å testes. Han tok klinkekulen i hånden og kastet den mot ringene. «Men leke med klinkekuler har vi tid til», sa Caspidi, og etterlignet stemmen hans. «Har du glemt at vi er fanget under et fje?» Hun avbrøt seg selv da klinkekulen ikke falt ned på bakken igjen. Den spratt på ringene, oppover. Fra en ring til den neste hoppet den, før den stoppet opp i den midterste ringen ved den gule bylten. «Akkurat som jeg trodde», tenkte Tycho med et smil. «Er klinkekuler magnetiske?» spurte Cass. «Nei», svarte han. Han var allerede klar for neste steg. «Kom hit, stå på skuldrene mine.» «Tycho, vi skal ikke leke sirkus nå. Jeg gjør ingenting før du forklarer.» «Ja, det er lettere å vise enn å forklare, hvis dette virker da.» «Ja, da foreslår jeg at du står på skuldrene mine.» Han så opp. Eksperimentet virket ikke så fristende lenger, men han visste hvor stad søsteren kunne være. Han klatret opp på skuldrene hennes og reiste seg forsiktig. Den ytterste ringen var akkurat nærme nok til at han kunne ta på den. «Nå er du enten veldig genial, eller veldig dum», tenkte han og trakk pusten. Så hoppet han ut i luften. Han åpnet øynene igjen og så at planen hadde fungert. Først kjentes det som om han klamret seg fast til veggen, 2 meter over gulvet. Det var sikkert sånn det så ut for Cass også, men så tvang han seg til å løfte den ene foten og plasserte den sidelengs på ringen. Både kroppen og hjernen strittet imot, det stred mot all fornuft, men med et røsk klarte han å plassere den andre foten på ringen også, før han reiste seg sidelengs. Han kavet i luften et øyeblikk, mistet balansen og ramlet forover, eller var det oppover? Men da han kom seg på beina igjen, sto han ikke lenger i bunnen av den store glasskulen, men sidelengs på den svevende ringen. Tycho måtte blunke mange ganger for å få den svimlende følelsen ut av kroppen, og tvang hodet til å se verden på nytt. Alt ga mening nå. Den langflate inngangen var egentlig en vanlig dør, som de hadde gått inn sidelengs. Og han hang ikke fra ringene som delte rom i to. Han sto rett opp og ned. Det var hele rommet som lå på siden. Søsteren skrek da hun så ham, men han klarte ikke annet enn å le der hun sto vannrett ut fra veggen. «Det går bra!» ropte han ned. Nei, bort til henne. «Bra? Du går bokstavelig talt på veggen jo! Kom ned med en eneste gang!» «Teknisk sett er det du som går på veggen. Du må slutte å tenke på tyngdekraften sånn som vi kjenner den»,
Det ikke noe opp eller ned eller sidelengs her inne. Tycho, tyngdekraften slutter vel ikke å virke bare fordi man ikke tenker på den? Hva dette for et sted? Jeg vet ikke. Men jeg tror dette rommet har sin egen tyngdekraft. Alle overflatene trekker oss til seg. Derfor kunne du løpe i taket av selve kulen, og jeg kan stå her på ringen. Kom! Han rakk henne hånden sin. Hun så skeptisk opp mot ham. Ta hånden min og hopp, så trekker jeg deg opp. Og så må du tvinge hodet ditt til å se alt fra en ny synsvinkel. Tenk at gulvet her jeg står. Cass himlet med øynene, så trakk hun på skuldrene og hoppet så høyt hun kunne. Den fungerte enda bedre enn Tycho hadde hoppet. Med et dunk landet Cass oppe ham, og de rullet bortover som en ball. Tycho lo, men Cass reiste seg forvirret opp på skjelvende ben. Ser du? Lett! Han likte følelsen av å takle en ny situasjon bedre enn søsteren. Det var ikke så ofte det skjedde. Jeg tror jeg blir bilsyk, mumlet Cass, grønn i fjeset. Latteren hans stilnet da han fikk øye på den gule bylten i midten av plattformen. Det var lettere å se hva det var nå. En livløs kropp i gul drakt. Oi, det et menneske? Sa Cass nysgjerrig. Følelsen av all overtak over søsteren forduftet. Tycho kunne ikke skjønne hvordan hun klarte ikke å være livredd akkurat nå. Jeg vet ikke, hvisket han. Hallo? Ropte Cass. Er du gal? Tenk om han hører oss! Cass braste forbi på gangbroen inn til den neste ringen, mens Tycho fulgte forsiktig etter. Det var umulig å se hva som skjulte seg bak det mørke visiret på hjelmen til den høye, slanke skikkelsen. Alt Tycho kunne se var sitt eget vettskremte speilbilde. Jeg tror hun død, sa Cass med et grøss. Kroppen lå med en arm strukket ut, som om den hadde prøvd å gripe etter noe med sine siste krefter. Tychos nakkehår reiste seg. Han pekte skjelvende mot den gule hånden. Den hadde bare tre fingre. Trangen til å løpe ut døren og hamre seg gjennom veggen hadde aldri vært sterkere. Men så lenge Cass ikke lot seg skremme, ville ikke Tycho være noe dårligere. Han plukket forsiktig opp klinkekulen, hele tiden med et øye på skikkelsen. Til sin forskrekkelse så han Cass ta et godt grep rundt hjelmen med begge hendene og vri rundt. Hjelmen løsnet med et pssst, som om drakten trakk pusten for første gang på lenge. Tycho visste ikke hva han hadde forventet å se, men det var ikke dette. Store gyllene snøflagg svevde ut av drakten og smuldret opp i luften som brent papir. På noen sekunder var det helt borte. Det var vanskelig å si om han var lettet eller skuffet, men det kjentes i det minste ut som de var litt mindre i livsfare nå. Hva dette for et sted? Undret han seg. Og hvem, eller hva, var det der? Den strekker seg mot denne. Cass pekte på noe som mest av alt lignet to frisbeer som var presset inn i hverandre, så de lignet et vridd åttetall. Forsiktig, vi burde ikke røre noe mer, sa Tycho. Men Cass hadde allerede plukket den opp. Hva sa du? Ertet hun. Han kjente en sterk trang, nesten en sult, til å ta på skiven selv. Frisbeen lyste opp i samme øyeblikk som pekefingeren hans rørte ved den, og en bue av lyskuler tentes over dem, en etter en. Tycho talte 10 totalt. Overalt dukket opp glødende omriss av figurer og former. Det var datamaskiner og kontrollpaneler, spaker og håndtak og selvlysende flysetter. Det lignet kommandobroen på et skip. Hva det her? Spøkelsesmøbler? Sa Cass. Hun lot hånden gli over ryggen på den ene stolen. Hologram, svarte Tycho. Dette veldig avansert teknologi. Se, jeg kan sitte på den, jeg falt ikke igjennom. Cass lo. Det så ut som en satt på en stol laget av lys. Tycho berørte ett av panelene, og til hans store overraskelse hadde det fast form. Med ett var det omgitt av lysende prikker, som en sverm av ildfluer som sto bom stille. I midten var en stor, glødende ball, og rundt den svevde 8 små kuler i forskjellige farger. Tycho kjente dem igjen med en gang. Det stjernekart! Ropte han begeistret. Dette solsystemet vårt! Den gule ballen i midten solen! Den tredje planeten innenfra oss! Han pekte på en blå kule med en enda mindre grå ball som svevde rundt den. Jorden og månen. Farmor hadde elsket dette, skulle han til å si, men tok seg i det. Og de andre kulene, spurte Cass. Det resten av planetene som går i bane rundt solen. I bane? Ja, solen har så sterk tyngdekraft at den trekker planetene til seg og holder dem på plass sånn at de ikke fyker alene ut i verdensrommet. Og godt det. Stjerner digre baller fulle av energi som de sender ut mot planetene
og uten all den energien i nærheten kunne ingenting ha levd på jorden. Tycho strakte ut hånden. Han klarte nesten å nå den gule kulen. Alt skjedde på en gang. Hele glasskulen begynte å riste, og døren lukket seg med et nytt svisht. «Hva gjorde du?» ropte han. «Ingenting. Hva gjorde du?» Han så seg rundt og kjente et sug i magen, som om noe trakk ham oppover. På utsiden av vinduet raste jord, stein og leire nedover hullet som var i ferd med å danne seg under dem. Rommet ble fullt av dagslys. En liten stripe helt øverst først, så mer og mer. Kulen sluttet å riste. De var fri fra bakken, men steg fortsatt oppover. Tycho kunne se hele skogen nå, og skolen, husene og motorveien bortenfor, helt bort til havet. Rett under ham var det bare et svært, gapende hull, stort som et fjell. Det var som om de var blitt røsket opp av jorden av en usynlig kjempehånd. De steg raskere. Gjennom skyene stadig oppover. Hus og biler ble til bittesmå leketøy, helt til de ikke syntes lenger. Horisonten buet seg. Det han var vant til å tenke på som flat bakke, viste seg som det det egentlig var. En stor, rund kule, dekket av hav og land. Jorden. Det var for vanvittig til at han klarte å være redd. Alt han tenkte på var at hvis de bare satte alt tilbake på plass, ville alt bli som før. Og de ble tatt tilbake til jorden igjen. Alle mennesker som noen gang har levd er der nede, slo han. Bortsett fra meg og Cass. Jo mindre jordkloden ble, jo mer virket det som om han kunne plukke den ned fra det kullsvarte verdensrommet og legge den i lommen. Den minnet Tycho om det han holdt i hånden. Han knuget den så hardt at knokene ble hvite. En liten blå klinkekule med grønne bånd. Og det var andre kapittel i boka om Cass og Tycho og de forbudte solsystemene. Og hvis du vil følge med på ferden, så må du låne boka på skolebiblioteket. God bok!